sykt lærerikt og awesome. Encouraging, a good chance to grow, and a very social year. Det er utfordrende, lærerikt og forbedrende. Gode venner, fargerikt og minner for livet. Glede over å være ut, glede over å lære nye ting og glede over å bli kjent med nye folk. Kjempe, kjempe fantastisk. Gøy, spennende og annerledes. Gode venner, lærerikt og kreativt. Ski, sosialt, klatring. Venner, kreativt og utfordrende. Surfing, topptur og venner. Sosialt, morsomt og utfordrende. Opplevelser, det sosiale og kreativitet. Opplevelsesrikt og artig og litt sånt. Spennende, utfordrende og fantastisk. Spennende, utfordrende og lærerikt. Spennende, må gå og lærerikt. Morsomt, spennende og lærerikt. Selvutvikling, venner for livet. Lærerikt. Flotte elever. Just do it.